Noen har sikkert allerede fått med seg at noen i 5080-redaksjonen ved tragisk uheld klarte å slette hele Facebook-profilen til 5080, dessverre. Og den noen, det var deg, Markus. Markus har drittet seg ut. Du har slettet 3000 medlemmer, så du bare... Nei, skal jeg slette de eller ikke? Jeg bare sletter alt sammen, jeg. Jeg har jo høyere utdannelse, jeg vet nettopp hva jeg gjør. Jeg kan ta mine rasjonelle valg. Far min er professor, mor min er psykolog. Hvordan kan dette gå galt? Du har drittet deg ut. Jeg tar den. Det kunne skjedd den beste, men jeg får ta det på min kappe. Og derfor så har da Sturle... Jeg har takket ja til at du skal få lov til å bestemme straff for meg neste uke. Straffen for Markus er at han i hele neste uke skal være yndlingskunden til tabloidpressen her i Norge. Og det skal vi filme, Markus, hver eneste dag. Ok, det kan jeg gjøre. Det er greit. Og nå kommer bonusen. For hvis dere der hjemme klarer å hjelpe oss med å få 1000 medlemmer i neste uke, så skal dere få lov til å velge straff for Markus uken etter der igjen. Og det kommer til å bli enda verre, for det er opp til dere å straffe Markus. Ja, det har ikke vi... Det er kanskje du sier, det er du som dritter deg ut og slettet hele gruppen. Og så, hvis dere virkelig... Du har ikke noe å si, Markus, du har drittet deg ut. Hvis dere virkelig bryr dere om 5080, så tar dere endrer profilbildet til 5080-logo. Nei, du har jo... Alle ser du. Det der er forbeholdt skikkelige aksjoner, ikke sånn... Så det skikkelige aksjoner, sånn som jeg kan vurdere, sånn som jeg som bare sletter alt uansett. Dere kan også velge bilder av meg, jeg er jo tross alt en av offrene her. Så vi begynner neste uke. Da begynner straffen for Markus Gaupås Johansen, som har drittet seg ut!